Jeg vil også slutte meg til takken til saksordfører, som har ført i pennen en innstilling som ikke er preget av den servilitet som av og til kan prege regjeringspartienes behandling av riksrevisjonsrapporter. Det gjør det ikke denne gang. Men samtidig vil jeg markere en liten sånn avstand og si at nei, det er ikke noen fortsettelse av denne debatten, det er ikke noen fortsettelse av formiddagens debatt, fordi formiddagens debatt gikk på størrelsen av hjelpen. Nå går det på kontroll, og kontroll er like viktig, enten budsjettet hadde inneholdt et forslag om 2 milliarder uhjelp, eller 27-28 milliarder uhjelp. Kontroll er like viktig på ethvert stadium. Samtidig skal man jo innrømme at det er vel knapt noe område som over tid har hatt så sterk budsjettøkning som nettopp bistands- eller utviklingsbudsjettet. Og det ligger jo i det en fare for at oppmerksomheten kan konsentrere seg mer om økning enn om kontroll. Men kontroll er like viktig, uansett hvilket stadium man beveger seg på. Og for balansens skyld vil jeg også gjerne si, før jeg går løs på konkret i innstillingen, at det drives fra norsk side og internasjonalt i dag mye god bistand. Når denne debatten blir preget av kritikk, så er det jo fordi at det er det det dreier seg om. Det betyr ikke at dette er typisk for alt som drives, enten det er bilateral bistand eller multinasjonale organisasjoners regi. Så kan vi også legge til at det er ikke alltid like lett å måle effekten av bistand, fordi bistanden kan i seg selv i et land virke meget positivt, men så motvirkes den for eksempel av landets økonomiske politikk. Ja, den kan sågar ødelegges av landets økonomiske politikk. Det har vel oftest vært tilfellet, der det har gått galt. Altså at det ikke bare er amatørmessig opptreden eller naivitet, som det ble sagt i et forrige innlegg, fra bistandsarbeidere, som jeg tror ikke preges av det, men som preges av et ønske om, og god vilje må ikke blandes sammen med naivitet. Men å jobbe i et land hvor av og til man får følelsen av at myndighetene jobber mot bistanden, det kan være krevende. Men da er det jo et politisk spørsmål, og det er vel ikke det Riksrevisjonen skal vurdere, om ikke landets politikk som sådan også bør være et argument for å si at nå stanser vi bistanden. Nå har vi prøvd nok, og det går ikke i riktig retning. Mer konkret til innstillingen, så er det jo to begreper som går igjen her i Riksrevisjonens rapport. Det ene er resultatorientering, og det andre er kvalitetssikring. Det henger sammen. Og dette er ikke første gang man i forbindelse med revisjonsrapporter har fått kritikk på bistandsområdet. Noe har skjedd, og jeg vil gjerne gi honnør for det til statsråden. Jeg må bare si at honnør skal jeg også gi når det er grunnlag for det, og det å opprette denne såkalte sentrale kontrollenheten med forebygging og oppfølging av økonomisk misligheter som hovedoppgave, det er et skritt i riktig retning. Men så kommer det til denne rapporten. Og der gjentas igjen kritikken mot en del av den multilaterale bistanden. Jeg vil for min del legge til at det som gjorde et sterkest inntrykk under besøkene ved FN-delegasjonen, var egentlig å få underbygget den kritikk som Riksrevisjonen fremsetter, nemlig at kontinuiteten i oppfølging av FN-organisasjonen er mangelfull. Det skyldes ikke naivitet eller vond vilje. Men min analyse i hvert fall er at det skyldes det rekrutteringssystem som utenrikstjenesten bygger på, som er fremragende på mange områder, men som det gjelder å sikre kontinuitet av de samme personer som i lang tid følger de samme oppgaver og det samme området, er utilstrekkelig. Jeg skal ta et annet eksempel på, som i og for seg illustrerer noe av det samme. Når vi møter, og denne komiteen har også vært og besøkt en del utenriksstasjoner med sterk bistandsfokus, og når man møter en leder for en slik delegasjon som sier at unnskyld muntlig uttrykket, men dette er ment å være et indirekte sitat. Vet du hva jeg trenger? Jeg trenger ikke flere folk fra UD eller fra Norad. Jeg trenger faktisk en god revisor for å følge med i hvor budsjettstøtten blir av. Det er da jeg også stiller det spørsmålet tilbake til utviklingsministeren, som jeg tror kan tenke litt ukonvensjonelt av og til. Burde ikke det være en idé til å se på annen ekspertise der organisasjonene ute, der stasjonene ute trenger det,
for nettopp å følge med i både budsjettstøtten og så følge med i hva de multinasjonale organisasjonene drives. Nå skal jo hoveddelen av denne kontrollen ligge på det sentrale plan, altså skal skje gjennom organisasjonenes hovedkvarter hovedsakelig knyttet til FNs plassering. Men også der det noen mangler som jeg har lyst til å påpeke. Det ene at de store organisasjonene har jo styrer som preges av veldig stor grad av å være administrasjonsstyrt. Det innebærer jo at styrene slik sammensatt at det veksler på hvem som møter, og det veksler på hvem som leder, og den som leder i veldig kort tid. Dette jo oppskriften i ledelsesfilosofi på en organisasjon som skal styres av den administrerende direktør. Og det gjør den da vitterlig også. Der ligger en svakhet som gjør at det holder ikke bare, og der jo Riksrevisjonen også kanskje litt på et feilspor i kritikken, det holder ikke bare å være aktiv i styret, for styret møtes sjelden, men det gjelder å være aktiv i oppfølging av organisasjonen kontinuerlig på stedet der og da, altså i hovedsak da i New York. Og den oppfølgingen overlatt til FN-delegasjonen. I FN-delegasjonen foregår det mye spennende, og verdensutviklingen ligger liksom på FN-delegasjonens bord. Mitt inntrykk nok at de som har fått jobben med å følge med i bistandsarbeidet, de meget få, de kompetente, men du verden, det komplett utilstrekkelig. Det komplett utilstrekkelig. Vi møtte disse folkene direkte, og jeg må si at de ga et godt faglig inntrykk, men det holder ikke i forhold til å kunne følge med i disse store milliardbeløpene som går gjennom organisasjonene, i å både være, som det heter, resultatorientert og ha tilstrekkelig kvalitetssikring. Der må man stole på the goodwill i organisasjonene, og den med deres multinasjonale sammensetning, så den ikke alltid dette skandinavisk modell, for å si det forsiktig. Derfor det meget sterkt når det en samlet komité som understreker, og jeg siterer, komiteen viser til at regjeringen har gjennomført vurderinger av multilaterale organisasjoner i 2009 og 2010. Komiteen anser dette som positivt, men etterlyser langt klarere og mer systematiske budsjettkonsekvenser i tråd med resultatene av evalueringene. Sitat slutt. Sagt på en annen måte, noen organisasjoner driver godt, andre driver dårlig. Det det vanskelig å se at det gjenspeiles i de beløp som gis hvert år til organisasjonene. Og da nytter det ikke bare å stå i denne sal og si at vi verdens beste til å yte støtte til FNs organisasjoner, men spørsmålet om vi verdens beste i resultatorientering og kvalitetssikring, det et helt annet spørsmål.